Hei, mitt navn er Helge Gård. Jeg er generalsekretær i NMS, det norske misjonsselskap. I løpet av mai så vil dere få en telefon fra oss i NMS, der vi utfordrer til å bli med på en fast givertjeneste. Med å være fast giver, så vet den at nye menigheter dannes og utvikles i mange land rundt omkring på jorda. At mennesker får et kristen fellesskap. Og samtidig så jobber vi med hele mennesket, sånn at vi ønsker også å gi mennesker et verdig liv og et varig håp. Så håper vi at du vil være med oss på dette laget.